Har du lyst til å utvikle kompetansen din innen musikk? Har du lyst til å gi en moderne og aktuell musikkundervisning? Etter- og videreutdanningskurset Musikkundervisning på nettbrett gir deg muligheten til å utvikle deg på flere områder innen musikk. Gjennom digitalt arbeid med komponering og tilrettelegging lærer du hvordan du kan utnytte dagens musikkteknologiske løsninger i undervisningssituasjoner og som musikkinteressert. Du lærer også hvordan elevene kan bruke de samme løsningene. Fordelen med dette kurset er at du kan ta det hvor som helst og når som helst. Du bestemmer selv hvor lang tid du vil bruke og når du vil ta eksamen. Som deltaker får du også veiledning underveis av topp kvalifiserte forelesere. Vi ses i skyen.